Dette en podcast fra Liverpool Supporterklubb Norge. I 29 år har fansen ventet. Ventet på å se kapteinen løfte den hellige gral Premier League-troféet. Vi var nær i 2009, vi var nær i 2014, og vi har aldri vært nærmere enn i 2019. Et poeng, kanskje bare en scoring, kanskje bare bredden av tommeren din, var forskjellen på gull og sølv. Det var likevel ikke en sesong som handlet om å tape titelen, det var en sesong som handlet om gedigne forbedringer. Et lag som før kunne spille uavgjort etter å ha ledet 3-0, vant nå kamper uten baklengs. Dette var en sesong som handlet om å få de røde tilbake på den aller øverste hyllen i fotballverdenen. Da Champions League-troféet ble løftet i et regn av konfetti i Madrid, fikk fansen beviset på at vi der oppe igjen nå. Vi Liverpool-fans har blitt vant med å si «men neste sesong», og aldri har nok optimismen foran neste sesong vært større enn nå. Igjen det forventet at Manchester City og Liverpool skal kjempe om titelen, men presset har nå lettet litt på dagens Liverpool-spillere. De trenger ikke lenger å bli minnet om Liverpools rike historie. Nå de en del av den. Våren 2020 skal forhåpentligvis det 19. ligatrofeet løftes, 30 år etter at det skjedde sist. Nå kan vi telle ned timene til seriestart. Arve Vassbonden heter jeg, og med meg denne episoden av The Cop-Out-podcasten Tore Hansen og Torbjørn Flatin. Fredag det seriestart i Premier League. To av de som kommer til å være til stede der dere, Tore og Torbjørn. Dere klare for en ny sesong, og hvordan pleier stemningen å være på sesongens første kamp? Du kan jo fortelle litt først, Torbjørn. Nei, altså det noe spesielt med sesongens første kamp, og du kan si hva du vil om Charity Shield, Community Shield, eller hva du kaller det, altså, men for meg det en mer en glorifisert vennskapskamp. Det er nå det gjelder, det nå det starter for alvor, og det alltid litt veldig spesielt med en åpningskamp, føler jeg, fordi både på tribunen og på banen så alle liksom i helspenn. Det gjelder på en måte å prøve å roe hele systemet, holdt jeg på å si, og ikke ta helt av, fordi jeg tror det veldig mye adrenalin i sånne første kamper, og du ser jo stadig for eksempel at nyopprykket lag, som vi skal møte på fredag, har en tendens til å slå til i starten, så det blir veldig spesielt, men først og fremst så det bare fantastisk å komme i gang igjen. Hva tenker du, Tore? Det for kort tid siden Champions League-triumfen, og du har fått for kort preseason, eller du klar nå? Det har ikke vært for kort tid mellom Champions League og ligastart, men det handler kanskje litt om hva vi har fått mulighet til å gjøre på den tiden, da, og ja. Det jo det som litt sånn bekymringsverdig. Mané var tilbake på mandag på treningsfeltet. Vi har enda ikke spilt med vårt beste lag, og han vel heller ikke med, i hvert fall definitivt ikke fra start, i hvert fall mot Norwich. Og det litt sånn fotballen blitt med alt som skjer på internasjonalt nivå i dag med landslag og de tingene der, så det er lange sesonger, det mange kamp å spille for de aller beste, og så det kanskje det som ligger mest i bakhodet mitt, og nå skal vi snakke litt om hvem blir etter hvert år kanskje, men jeg synes det var veldig positivt det vi fikk sett der. Jeg hadde trodd at det hadde blitt enda mer sånn treningskampaktig for vår del mot City enn det ble. Og med tanke på Champions League, at vi håper vi kan få den energien vi hadde helt på tampen der overfor direkte til seriestart nå, for med City der så blir det ikke mange hvileskjer i ligaen den sesongen helt, tror jeg. Men tror du det vil prege kampen nå på fredag og den stemningen som vi har på tribunen, at det liksom, nå vet vi at fra første kamp så det finale, finale, finale? Ja, jeg tror du må tenke på det at til finalen, de som reiste dit, Liverpool fikk 10.500 billetter som gikk til vanlige fans. Så det var mange, mange, mange som ikke har sett Liverpool spille live etter de vant Champions League. Så jeg tror det vil prege stemningen av mange som ute etter å gi spilleren Klopp en velfortjent applaus, en god start på sesongen. Så jeg tror det blir bra stemning, og det en kveldskamp. Jeg tror det blir bra tenning, og så jeg tror alt i alt det blir
alle de tingene der som en på en måte kan kontrollere, tror jeg blir veldig positivt. Så får vi se hva som skjer på banen, men vi er jo store favoritter, det er ingen tvil om det. Vi har jo, som dere har vært innom, fått en forsmak på sesongen med Community Shield mot Manchester City, og det endte dessverre i tap etter straffesparkkonkurranse, men fikk du inntrykk av at Liverpool er klare for en ny sesong med den kampen, Torbjørn? Langt på vei, ja, jeg synes det. Det viser jo hvor mye du må på en måte ta forbehold med preseason nå. Altså, du kan si i en preseason så har du perioder hvor laget trener knallhardt, du har kanskje hard økt samme dagen som kamp, du stiller med to lag, eller altså ett lag i hver omgang, du bytter rundt på formasjoner, det folk som ikke har spilt med andre før, og så videre, og så videre, og her var det spissing, her var det litt sånn ekstra tenning på grunn av at det var City og sånt, og da er det noe helt annet med en gang, og i tillegg så har du fått tilbake de aller fleste nøkkelfolka, altså det at Salah og Firmino var tilbake i bra slag, altså det tror jeg hadde enormt mye å si. Så jeg synes jo det så veldig bra ut, altså du fikk jo inntrykk av at det var to veldig gode lag som spilte en jevn match, som Liverpool på en måte følte at de vant på poeng med at de hadde et større overtak i andre omgang enn det City hadde i første omgang. Så ja, jeg synes det var veldig, veldig, veldig positivt, altså gi meg stor optimisme for neste sesong, og som Tore var inne på, altså en ting er nå at Jeg tror folk er veldig klare for å ta imot Champions League-mesteren. Nå får du antagelig ikke en ny spiller da, å ta imot, og det er kanskje litt spesielt, men jeg tror ikke det gjør så mye egentlig. Altså, jeg tror bare det å ta imot de heltene fra Madrid er mer enn nok på fredag kveld. Det har jo vært mye snakk om det at noen kommer sent tilbake her. Hva er din vurdering av Salah og Firmino? Du sier jo at de så bra ut, men var de overraskende bra i forhold til hva du hadde forventet deg? Ja, egentlig. Jeg synes det. Spesielt Salah kanskje, som knapt har vært på banen. Mm. Så det synes jeg. Og, du kan si at noe av problemet med preseason her er jo at jeg slipper inn for mye mål. Altså, jeg slipper inn mange mål. Men dette viser jo på en måte at Liverpool forsvarer seg fra toppen. Mm. Ikke sant? Altså, nå får du inn et par spillere som er med på det der gjenvinningspresset fra start, og da gjør det jobben så mye lettere bakover også. Ja. Så det blir en helt annen fasong på det. Og jeg synes vi var veldig nærme der du ønsker å være på en ligastart, altså. Du føler jo det at som Tore var inne på, så vi bør være stor favoritt mot Norwich, og noe annet enn tre poeng vil være en stor skuffelse, og jeg føler jo også at Klopp brukte vel omtrent det samme laget nå i to siste matchene, eller i hvert fall til dels. Den der nest siste så hadde han vel brukte vel tre lag egentlig, men det var liksom forsvaret var sammen og midtbanen og angrepet var sammen og sånt, så han hadde tydeligvis en helt klar tanke om hvordan han skulle starte mot City. Mm. Og det er klart det blir jo veldig nærme det som går til å starte på fredag. Ja. Du og Tore, hvilken svar og spørsmål sitter du igjen med etter å ha sett kampen fra Wembley? Vi har snakket litt om forsvarsspillet og for så vidt de på topp, i hvert fall de Mané og Firmino og sånt, og de er ikke bekymret, selv om du kan si at Alisson kanskje kunne redde målet, selv om på kort avstand så er de bare vanskeligere enn de ser ut til. Det er nesten vanskeligere, eller lettere mener jeg, å redde et godt hardt langskudd, men og Trent og kanskje Gomez også, som redder seg delvis inn på farten et par ganger etter å rote litt til, og så det tror jeg kommer, vi vet hva de har levert i over lang tid, og så at Salah vil score et par av de som han misser på søndag, det er jeg helt sikker på, så det tror jeg ordner seg. Det som er jeg kanskje ikke helt fikk svaret på, det er for eksempel midtbanen vår.
Hvordan skal den se ut? Hvordan skal for eksempel Henderson bli brukt? Hvorfor var vi ikke mer aggressive i første omgang? Gikk mer på gjenvinning? Det som litt det de kaller for aktiv forsvarsspill, ikke sant? Altså det presset som Klopp-fotballen er så kjent for. Det synes jeg mangler i første omgang, og det synes jeg også har skjedd. Det skjedde flere ganger forrige sesong, at det var ikke revet, det var ikke dårlig, men det var likevel ikke bra nok, i hvert fall ikke mot City da. Men så går vi ut i andre omgang, og så bare gjør vi det på en helt annen måte. Og, så der er noe, sånn, noe som henger. Og vi snakket jo mye om midtbane på denne podcasten, egentlig som en rød tråd nesten gjennom hele forrige sesong, og det, jeg håper at jeg synes det var veldig positivt med Keita som kom inn. Jeg er veldig spent. Det er et av de tingene jeg er spent på til fredag, må jeg si, uttaket på midtbanen. Og så er det Origi på topp da, som det er spørsmålstegn med. Hvor god er han, ikke sant? Han startet vel 7 kamp i fjor totalt i alle turneringer og skåret 7 mål. Men, og det er veldig lite. Altså, han var veldig lite involvert og skåret utrolig mye på det han var involvert i, og ikke minst de viktige målene han fikk inn. Leverte han gode nok svar? Jeg synes det er vanskelig å si, men han har jo skrevet ny kontrakt, vi satser på han, så, men du spurte om spørsmål, og der er det jo fortsatt et spørsmålstegn, det er jo ikke noe tvil om. Så, ja, Det er litt sånn jeg tenker på det. Jeg er veldig spent på Keita. Jeg håper han får gjennombrud. Det er en god følelse. Jeg tror han får et gjennombrud denne sesongen. Jeg gleder meg til å se han i flere kamper fra start. Det gjør jeg. Her tar jo Tore opp et par ting som du også må få svart på her, Torbjørn. Vi kan begynne med midtbanen. Der har jeg jo sett at du har klare meninger etter hva jeg har lest på Liverpool.no. Hvem mener du skal starte mot Norwich? Ja, altså jeg tror også laguttaket mot City var preget at det var mot nettopp City da. Jeg tror du kan se tilbake, så har Klopp vært ofte litt sånn konservativ i laguttaket mot City og tatt disiplinerte harde arbeidere her, for å si det sånn, for å prøve å demme opp, tror jeg, for den offensive midtbanen til City. Og selvfølgelig, nå hadde det nok noe med oss på en måte satt opp på, fordi at det ble jo forbedring i starten av noen gang med den samme midtbanen, men den ble liksom på en måte litt baktunge i første omgang, og det var for lite støtte fra midten, synes jeg. Og jeg vil jo ha Fabinho som et fast anker, og så vil jeg ha en av de såkalt, som jeg vil kalle arbeidshestene, på den ene indre løperrollen, og så vil jeg ha en mer offensiv spiller enn andre, og jeg synes Naby Keita utgjorde en forskjell med en gang han kom inn på søndag. Mer direkte, mer fart, mer utfordring. Han begynte å sette spørsmålstegn ved City egentlig umiddelbart. Og da så du at City også kan bli litt rystet, føler jeg. Det var nesten litt pussy, for jeg er ikke noen sånn kjempefan av Adam Lallana på midtbanen, men det var noen minutter der hvor Keita og Lallana var indreløpere her, og dem gjorde at det faktisk City måtte opp og si snu, se bak seg, fordi at vi kom i rommet bak midtbanen deres. Så absolutt, altså det forventer jeg egentlig utover sesongen, at det blir en litt mer offensiv oppstilling enn det som var mot City. Og jeg føler jo, hvis du skal ha den tradisjonelle 4-3-3, så vil jeg ha Fabinho som et ganske klart anker, og så vil jeg ha en balanse på midtbanen hvor du har en som på en måte er litt sånn vannbærer, og en som bidrar mer offensivt da. Men jeg tror også preseason har påvirket litt dette, for både Keita og Shaqiri har jo vært ute med skader, og det har gjort det på en måte litt vanskelig å sette av, kanskje, men som jeg har nevnt på en kommentar her, altså jeg blir jo skuffet hvis Keita ikke spiller mot Norwich, altså det må jeg si. Og så ville jeg hatt en av
av Henderson og Wijnaldum. På topp så jeg jo også en av dem som altså jeg har jo jo en av dem da som gjerne skulle sett at Liverpool handla en bevegelig angrepsspiller i et av vinduet her, og nå ser det vel ut som at det antagelig ikke skjer. Origi fikk en ny kontrakt her nå i sommer, og det var vel fortjent etter den jobben han gjorde på slutten av sesongen. Han har vist at han kan score i viktige kamper, han har vist at han kan komme inn og prege kamper. Det som på en måte gjør meg litt usikker, eller uro meg litt, det at jeg synes ikke han på en måte lik nok som noen av de tre fremme som pleier å spille. Altså han tyngre, han seier, han ikke like god i presset, han har andre kvaliteter. Og det som jeg lurer litt på at hvis en av de tre, Salah, Firmino eller Mané, blir skadet over lengre tid, bank i bordet at det ikke skjer, så kan vi få et problem, for jeg undrer meg på om Origi kunne fylle en sånn rolle over tid. Altså jeg tror han mer en sånn type som enten kan bli brukt i spesielle kamper, hvor det viktig med målskive på topp, hvor det viktig med litt mer fysikk, eller komme inn og forandre en kamp fordi at han bidrar med noe annet. Men å ha han, for at jeg føler at det gjenvinningspresset som Liverpool ønsker å ha høyt oppe, med den farten som de tre bringer, ikke bare med å vinne igjen ballen, men også å sette av gang kontringer, det tror jeg så viktig i spillet til Klopp, at vi står i fare for å miste noe av det hvis vi må sette av en sånn mann som Origi som nærmest fast mann i en periode. Altså. Og det bekymrer meg litt, fordi at Brewster er noe av samme typen. Han er også en spiss. Han en senter. Og så er det muligheter til å bytte formasjon og så videre, men altså det uroer meg litt. Altså jeg føler at vi kan være sårbare hvis vi får en av de tre på topp skala. Og det mulig dette bare en følelse fra meg også, men vi kanskje spesielt sårbare på venstre sida når Mané ikke med? Altså på høyre har vi jo på en måte noen alternativer som man kan på en måte få brakt inn, sånn som Shaqiri og sånne ting, men på venstre det vel ikke noe sånn veldig god erstatter for Mané, så lenge Origi eventuelt ikke fungerer? Nei, det er godt mulig det. Altså, det har jeg slett ikke tenkt så veldig mye på, men det tror jeg det kan godt være et poeng det, for Shaq liker jo å komme inn fra høyre, og Ox er vel også ofte fra høyre. Så det er vel ofte Wijnaldum som har, eller ofte, i hvert fall noen ganger, som Wijnaldum som han har brukt på siden der, for eksempel. Og da føler du at du inne på litt sånne nødløsninger også. Så nei, det er jo den store diskusjonen, ikke sant? Altså, hvorfor har vi ikke hentet inn noen der? Så jeg er litt usikker på Origi. Altså jeg er glad for at han i troppen, men at han den store løsningen hvis vi skulle få et alvorlig spissproblem, det lurer jeg på veldig. Jeg vet ikke om du har løst noe kabal i sommertoret, men det har tydeligvis Klopp, og han fikk den til å gå opp. Han hevder at alle situasjoner angående laguttak kan løses uten kjøp. Er du enig i det, og hvilke løsninger har Klopp egentlig? Det spørs jo litt hvor bomba smell, holdt på å si, hvem som eventuelt blir skadet, og hvor lenge, og alt det greiene der. Og det kommer jo ofte noe helt uventet som du nesten ikke kan forutse. Sånn som i forrige sesong så hadde vi plutselig en stopperkrise. Etter nyttår hadde vi vel en sånn høyrebekkskrise også, en liten uke eller to. Så det er liksom så utrolig vanskelig å forutse, men altså, overskrifter, det er jo ikke noe tvil om hvis du ser på stallen sånn som han er nå, så har vi ikke bygd ut noe særlig i bredden da. Altså, du kan jo sikkert si at vi har for første gang på mange år ikke hatt noen store hull i førsteelveren å fikse. Det gjorde vi i fjor på en måte.
Men den bredden, de alternativene bak førstelveren, er jo egentlig litt sånn så som så. Det er jo der en ofte blir testet når det røyner litt på. Og, det er jo, Torbjørn var litt inn på det med Origi, det liksom, er det godt nok hvis en av de på topp ryker ut på en måned eller to med et eller annet dritt. Så, men det er jo mange muligheter, det er mange kombinasjoner her også, for all del. Og så har du en, to, tre sultne unggutte som har kommet inn her og synes vis bra ting i løpet av sommeren. Og det er jo der vi har bygd bredde med ungguttene da. Men unggutte er unggutte. Det kan være store talenter som blir veldig bra spillere, men på sikt, ikke sant? Så det er in the balance, det er liksom, det er jo der det er mange meninger nå, om vi har den styrken i stallen som vi trenger til å gjøre det store. Det er jo mye anvendelige spillere i troppen, det skal jo sies, ikke sant? Det er Joe Gomez som kan spille både høyre- og venstrebekk, har han gjort, og midtstopper, og så har du Fabinho som kan spille både defensiv midtbane og med stort hell midtstopper i fjor, og har spilt høyrebekk på landslaget, men det er litt sånn som vi kommer tilbake til gang på gang, at det er på en måte kanskje fremme, og spesielt på vingene man har på en måte kanskje en liten mangel. Hva tenker du, Torbjørn, om det vi har tilgjengelig? Er troppen god nok? Ja, altså jeg sitter litt på gjerdet her, føler jeg, men hvis, og igjen bank i bordet, hvis vi er rimelig heldige med skader, så føler jeg per i dag, altså det er denne troppen som vant Champions League, og det er denne troppen som tok 97 poeng i ligaen, så det er klart vi har en god tropp, selv om magefølelsen vel sitter litt med at vi er allikevel, kanskje spesielt i ligasammenheng, litt mer sårbare enn Manchester City. Mm. Altså, du kan si at vi har lovende unggutter og sånt, men altså til slutt så er det liksom litt sånn hard realitet, og du så de 18 spillerne som var tatt ut mot City her nå, så det var ikke mange unggutter der, og det er vel en eller to som jeg føler kanskje har fått spesielt kanskje vise seg litt fram da, men altså for meg så var blant annet noe av det mest positive under preseason var Joe Gomez, som jeg synes var god under hele season, og han brukte faktisk han mot start mot City. Hvis du kan holde han skadefri, så har du både en mulig makker til Van Dijk, og så har du en du kan spille på begge bekkene, føler jeg. Og da har du stor hjelp i det. Jeg liker veldig godt han Kiana Hover. Det er mulig at det er litt tidlig, men jeg har en sånn liten følelse at han kanskje kan bli en som markerer seg allerede av sesongen her. Og at han kan gå inn og av og til for vikarriere for Alexander Arnold på høyrebekken. Og så er det fremover da. Det er liksom der du lurer fælt. Og jeg lurer jo liksom på... Hva for noe? Klopp driver og prater mye om disse her nye spillerne sine. Hvem er han egentlig tenker mest på? Det lurer jeg jo på en måte litt på. Jeg tror jo at han ser for seg at Keita kommer til å ta et solid løft. Og det vil hjelpe mye. Det vil også hjelpe mye på offensive styrken på midtbanen. Og der kan du få en ny spiller. Og så har du Shaqiri, som jeg liker godt, men som er liksom litt sånn mellom to stoler når det gjelder å spille i det systemet til Klopp, for at han er ikke noe direkte kant, synes jeg, og han er ikke noe indreløper, han er mer en sånn playmaker til å ligge bak, eller en som kan komme litt bakfra, så han passer bedre kanskje i et sånn 3, eller 4-2-3-1 system for eksempel. Men bør jo være en nyttig mann i troppen, og så har du Ox, Oxlade Chamberlain. Ja, han er jo definitivt en av de nye som han snakker om, det er jo ikke noe tvil om. Han har vist nok prisisen til at det er grunn til å tro at vi kan få mye ut av han i sesongen her. Altså, du har sett antydninger, synes jeg. Ikke bare at han har spilt brukbart, men han har også vist tegn på at han har begynner å få opp farten. Og det er det aller viktigste, at du ser at han har liksom den samme rykke og samme evne til å komme seg forbi spillere der, samme evne til å komme inn og få avslutninger. Så der har du det, altså, men
Og så har du de to på topp som vi har snakket en del på, altså Brewster og Origi, men altså summa summarum så det jo ganske mye spørsmålstegn da. Så det selvfølgelig en bra og sterk tropp, men det gjenstår å se. Altså jeg tror jo fortsatt at City og Liverpool ligger et hakk foran de andre. Uansett. Og jeg vil jo liksom i utgangspunktet så tror jeg ikke det tilfellig at Liverpool har kommet til tre Europa-finaler på fire år, altså i Champions League og Europa League, fordi at jeg tror det passer dem veldig bra, sånn hjemme- og bortekamp, passer Klopp veldig bra. Og så selvfølgelig, vi hadde 97 poeng her, men jeg tror kanskje at gjennom en lang ligasesong, så det de spørsmål Steina dukker opp, altså som du sier, vi godt nok dekket på alle plasser, og det er litt sånn der, det er veldig vanskelig på en måte å summere opp veldig, synes jeg, men jeg synes det et spørsmålstegn, og du ser litt på, hva skal jeg si, hva som kreves her, og altså Harry Wilson jo den som liksom, jeg tror veldig mange så for seg, kanskje skulle vise seg fram nå i preseason etter å ha scoret, var 18 mål for Derby, flere av dem kremmerhus, ikke sant? Han gjør det helt greit, ikke sant? Men kanskje ikke noe mer enn det, og så får han en kjempegål i en kamp, men da tror jeg mer eller mindre var litt avgjort at han skulle bli lånt ut. Og jeg har en sånn teori der om at jeg tror ikke Klopp egentlig stoler nok på noe, så jeg tror det noe altså den mentale og fysiske styrken der som han... så vi kan det kommer, ja, vi sikkert, kommer litt tilbake til, ja. Ok, ja vel. Men ja, nå har jeg skravlet masse om dette her, men det er en god tropp, men vi får se hvordan Klopp greier å utnytte det. Bare skyte inn litt før vi avrunde akkurat denne seansen, for at jeg sitter og hører litt på Torbjørn, og det jo litt av noen av de samme tankene jeg selv har hatt, og kanskje også, hvis vi skal være litt, prøve å snu litt på det da, det går an å være litt mer optimistisk enn vi er nå også. Altså, vi avslutter, altså, ligagullet kunne gått hvor som helst, altså, det kunne like godt å endte opp i Liverpool. Altså, så close var det. Vi vant Champions League. Det var nesten en historisk bra sesong vi leverte. Vi har ikke mistet en eneste spiller som vi ønsker å beholde. Klopp elsker å bygge lag. Han elsker å fremme det som er styrken i spillere, utvikle spillere, få dette til å gli sammen, bygge system, få de til å jobbe akkurat sånn som han vil, lojalitet og... Hele den pakka der, han som jeg har sagt det på en gang, i hvert fall skriver det på en gang, at han jeg synes han undervurdert som trener, han mye mer enn bare en sånn heavy metal fotballtype. Og det jo litt det som ligger i kortene her, at han fortsatt til tro på dette laget, både når det gjelder å utvikle ytterligere, og ikke minst... at det er sulter, de vil vinne, han ser de øynene på dem, han vet hva han har å jobbe med, og det ligger mye der som er kanskje litt vanskelig å få ut i forhold til at når du ser på transfervinduet, så ser du kjøp, salg og en sum, men fotball er så mye, mye mer enn bare det. Og der ligger det mye i den sommeren som vi snart har lagt bak oss i forhold til hva Jørgen Klopp forsøker å gjøre med Liverpool. Og jeg synes, bare for å hoppe noen dager tilbake i tid, den andre omgangen mot City, den siste halvtimen der, vi spiller mot kanskje verdens beste lag. Vi må ikke glemme det. Det er ikke bare de har ikke gjort det så utrolig bra i Champions League, kanskje sånn, men det laget, de spilleren, det er helt top-notch, og vi bosser andre omgang. Vi burde ha vunnet klart. Vi snur helt om på, eller ikke helt om, men vi justerer første omganger, og er i ferd nesten med å knuse City. Det går an å tenke sånn også,
Så jeg gleder meg. Jeg gleder meg egentlig som en unge til fredag, og det blir virkelig gøy å sette seg på Anfield igjen. Kan jo skynde meg å legge til angående anvendelige spillere at James Milner ble jo ikke nevnt, men han kan jo dekke absolutt alle plasser, så vi har jo dekning uansett. Der har vi poteten. Bare understreke at jeg tror ikke det blir nedrykk, altså, hvis det er liksom det som har vært inntrykk her, at det har vært så jævlig negativt. Nei, du må ikke avsløre det nå, vi skal ha tabelltips senere. Nei, jeg sa at vi begge kanskje var litt negative, Torbjørn, så det var ikke noe spark til det, altså. Siden vi snakket sammen sist, så har Simon Mignolet forsvunnet fra klubben. 6,4 millioner pund betalte Klubb Brugge for 31-åringen. Og med både han og Daniel Sturridge borte nå, så er det kun Jordan Henderson som er igjen fra laget som nesten vant ligaen i 2013-2014. Hva tenker dere nå i ettertid om Mignolets tid i klubben? Nei, altså det er jo en 100% profesjonell fotballspiller, som knapt har sagt eller gjort noe negativt eller feil, låt jeg på å si, som har holdt ryggen rak hele tiden og egentlig tatt imot mange smeller som jeg tror mange hadde reagert helt annerledes på. Når du skal være helt ærlig, så var den vel aldri helt i den klassen som du gjerne skulle ønske en førstekeeper i Liverpool var, selv om han hadde en bra start. Men han har vært en topp mann å ha som backup nå for Alisson forrige sesong. Og, altså, det er bare å ønske lykke til. Altså, det er, han har gjort absolutt alt det du kan forlange han. Og det er liksom ikke hans feil at det kanskje ikke var helt det nivået som du streber etter. Nei, jeg husker når han kom fra Sunderland, så var han en spilleren som boksa mest ballet. Det husker jeg bemerket meg når vi kjøpte han. Sånn at det er litt sånn, som vi er inne på her, at Liverpool visste veldig godt hvordan keeper de kjøpte, og det var den keeperen de fikk. Og så selvfølgelig, det er lett å huske noen av disse tabbene han har gjort, men man må huske på at han hadde flere gode perioder i laget. Flere enn kanskje mange tror, så han gjorde en jobb, og jeg tror også at det å bli vraket, som han egentlig ble da, til fordel for Karius, en ung gutt, helt uskreven på lag egentlig, det var tøffere enn det en kanskje tror, og det tok han på rett måte, så all kred til han for det. Mm. Han var aldri kloppkeeper, tror jeg. Altså, nei, han, det er korrekt. Jürgen vil ha en mann som er god med beina, som har mer pondus i feltet og sånt, og dette var jo, føler at Mignolet er mer en sånn egentlig atlet som har blitt keeper, som er god på streken, gode holdninger, tross alt god psyke, tror jeg, selv om han har gjort enkelte tabber, så preget han aldri veldig, så det var liksom ikke rette mann, men som du sier, altså måten han taklet det og så egentlig bli satt i skammekroken vel egentlig to ganger, for å si det sånn, det var beundringsverdig. Så det jeg tror han forlot Liverpool med alles velsignelse. Ja, han ble jo også satt ut av laget da under Rodgers med, nå husker jeg ikke navnet på keeperen som var reserve den gangen en gang, kan dere hjelpe meg? Bogdan? Nei, ikke Bogdan heller, men han, Brad Jones. Ja, for satte. Ja, riktig, ikke sant? Mm. Ja. Så han har blitt satt til side for verre folk enn Karius også, egentlig. Ja. Men også da kom han jo sterkt tilbake etter den perioden, husker jeg. Da var det litt sånn, da gikk den faen inn, for han, Jones ble vel skadet like etter at han tok over igjen for Mignolet, og så fikk han en ny sjanse. Ja. Det som du kan si om Mignolet som kanskje totalt på en måte overskygget og som heller på en måte helt motsatt av det vi har i dag, er liksom den tryggheten som Alisson viser, den tilstedeværelsen som det kalles, ikke sant? Altså, det fikk vi jo aldri med Mignolet, altså selv om han hadde gode kamper, redden og straffespark og god på streken og
hadde kvaliteter, men han spredte ikke noe trygghet bak oss som du gjerne vil ha en keeper altså. Har dere fått noe inntrykk av Adrian da, som da har bakgrunn fra West Ham og som snappet opp på free transfer der? Høres ut som en solid reservekeeper, synes jeg. Det som jeg på en måte husker av Adrian var at han var egentlig en sånn litt hissig plagånd, egentlig. Altså, han temperament. Lett å fyre opp, holdt jeg på å si. Så jeg ser for meg en sånn type, altså, jeg tror han en sånn type som på en måte ikke går inn og bare aksepterer at han andre keeper. Mm. Altså, jeg tror nok han skjønner tegningen at her det Alisson som første keeper, og jeg må inn og eventuelt ta den plassen, men det tror jeg på en måte han oppriktig innstillt på å prøve, altså. Jeg tror han litt sånn type. Ja. Og litt sånn, ja, kall det full av seg selv, altså, jeg tror han har god skjørtelit. Så jeg innbiller meg kanskje at det litt av grunnen til at Klopp har hentet han inn, at det jeg tror det en personlighet sånn sett, altså. Og så det en solid keeper, han har vel over 100 kamper for West Ham i Premier League, så det høres ut som en god reservekeeper for meg, altså, det gjør jeg. Har du tenkt noe rundt det, Tore? Ingen sterke meninger forløpig. Håper vi får sett den i en kamp, nå er det vel, blir det vel kanskje ikke noe særlig før Liga-cupen kom i gang, men det er jo alltid gøy å se nye spillere i aksjon, selv om vi jo har sett i andre klubber, men ja, en solid grei erstatter etter Mignolet. Det ble jo lenge hevdet at Liverpool kun ville vurdere salg av Harry Wilson, men så har han nå gått på et sesonglangt utlån til Bournemouth i stedet. Du har jo startet den tankegangen og skal få fortsette, Torbjørn, men hva tror du lå bak utover den utleieprisen på 2,5 millioner pund som Liverpool får her? Jeg tror den brutale sannhet var at Klopp vurderte den som ikke god nok. Mm. Den samme med Ryan Kent, så jeg ser jo det, og det er mulig å mene det absolutt, at folk lurer veldig på at nå lar vi Wilson gå, og sannsynligvis Ryan Kent gå, og så henter vi ikke inn noen erstatter, men altså jeg har en formening om at Klopp ikke vurderer den som god nok, altså, og dette er jo bare synsing, fordi at Jürgen sier jo det at han er jo veldig bra, og så videre, og så videre, og vi skal gi inn et år til på utlån, og så kommer han tilbake og har fortsatt med planene, altså det, for å være helt ærlig, det har jeg en, det tviler jeg på om at han er, men jeg har som jeg var inne på en litt sånn teori om at jeg lurer på om herr Klopp mener at han mentalt og kanskje også fysisk tøff og sterk nok. Altså, jeg vet ikke, men altså, i Derby så banket han inn frispark, langskudd. Og det er klart, det er veldig tøft å si det, at at han skal gjøre det under preseason, hvor alle spiller seg i form, Liverpool spiller dårlig, det er få andre som viser frem og så videre, men altså han fikk en del muligheter på frispark, og det gikk som regel i muren eller en meter eller to over. Og så var det siste, en av de siste kampene, så banket han inn i krysset. Jeg må innrømme at jeg husker ikke akkurat den kampen det var nå, og Lyon var det. Ja. Og da tror jeg kanskje det var mer eller mindre avgjort at han de så etter et utlån, og da tror jeg kanskje skuldrene var litt lenger nede. Mm. Så jeg er litt usikker på om han blir vurdert som at han har den der biten til å kunne takle det å spille for Liverpool også, men det er min teori på det, at jeg bare sier, men jeg tror den brutale sannhet er at han er ikke lånt ut Bournemouth fordi at Liverpool skal gi inn et år til før han er klar for første lag i Liverpool. Han er lånt ut fordi at han er ikke vurdert som god nok per i dag. Det er jo langt fra Derby til Liverpool også, hva tenker du? Eller det er ikke langt i avstand, men i hvert fall i divisjoner. Ja, det er jo akkurat det som blir gøy å se da, for nå er det et nivå opp. Nå skal han spille i Premier League, og han har hatt opphold i både Crewe, Hull og Derby og Bournemouth nå da, med Liverpool, og han skrev en lang tidskontakt i fjor, ikke det, Torbjørn?
Jeg tror han skrev en femårskontrakt i 2018. Og, men altså, det vi har sett før i fotball, at kontrakter er ofte taktisk ting også for å kunne cashe inn hvis du selger han, ikke sant? Men det er kanskje noe med det mentale, muligens noe med farta, nivået som blir stang ut for Harry, men jeg var en av de som gjerne ville hatt han i stallen, det må jeg innrømme. En av de som kan sette et frispark, en av de som kan score mål fra midtbanen, så litt på det her om dagen, jeg lurer på det var etter den kampen når han skårte, at for Kru og Hull og Derby så har han spilt 60 ligakamp og skår 22 mål. Det er en ganske bra stat, altså. Men hadde han fått mange kampe, har han nivå inne med tanke på de midtbanespillerne som ikke startet for eksempel for oss på søndag, det er noe helt annet, så Hadde du hatt en kamp hjemme mot Barcelona i semifinalen i Champions League, så hadde jeg heller valgt Shaydan Shaqiri, for å si sånn. Ja. Så, det er langt fram. Igjen, altså, nå har jeg ikke lyst til å være negativ igjen, altså, men jeg tror bare rett og slett veit og funnet for lett. Altså, enten du liker eller ikke, jeg tror det er realiteten der. Ja. Men det viser seg vel med flere av disse unge guttene, det å ta den nivået helt til topps, det er veldig vanskelig. Se bare på Ben Woodburn, som for noen få sesongerstiden blir sett på som den store gullkalven i Liverpool, egentlig, men nå tar han da veien ned til League One i stedet for et nivå opp til Bournemouth, for å si det sånn. Ja, og jeg tror det har mye med mentalitet og innstilling å gjøre. Altså, du ser altså, hva har Rian Brewster gjort, for eksempel, altså, i sammenlignet med Harry Wilson? Altså, du ville jo trodd at Harry Wilson lå langt bedre an til å være med i en sånn tropp, men jeg tror det er noe med Brewster som Klopp liker. Altså, han er sånn som går bort og rapper ballen fra Henderson og tar en straff under preseason. Altså, jeg skal ikke si at jeg anbefaler det, men jeg tror allikevel Klopp likte det. Ikke sant? For at han er en type som, det er litt annen skjørtelit og personlighet. Altså. Det ligger et eller annet der, tror jeg. Når vi tenker nå på fredagens kamp, da, hvilken 11 tror dere starter den kampen? Vi har jo vært innom en del av lagdelen her, men helt bakerst er det vel liten tvil om at det blir Alisson Becker, eller? Det må det bli. Det vil være direkte sjokkerende, men han kan vise deg V-skyet på tåa, så hvem vet? Ja, ja. Neida, det blir nok det. Så, ja. Ja. Hvordan ser dere for dere forsvaret? Altså, det er jo litt spennende, føler jeg. Van Dijk og Robertsen er bankers. Nå valgte Klopp Gomes fra start i midtforsvaret. Så kom Matip inn og skåret, og Gomes gikk ut på høyrebekken og spilte veldig bra. Så det blir jo 4-5 der. Jeg vet ikke, jeg har en mistanke om, og det er kanskje en liten overraskelse, men jeg tror kanskje Matip spiller i midtforsvaret, og så jeg tror vel egentlig Alexander Arnold spiller på bekken, altså, men det kan hende Gomes får tillit der, men altså, jeg tror jeg ville tippa Matip i midtforsvaret og Alexander Arnold på bekken. Ja, jeg hadde Gomes i stedet for Matip, men det er jo litt det, den ene tingen fra søndagens kamp, altså at det rommet som ble på høyre sida der, den farta Gomes har der, der dekker han en del flat, altså. Så det er muligens noen vurderinger der, da. Så, ja. Midtbanen har jo vært mye innom, men hvilken tre ender dere på til slutt her? Ja, jeg har jo lyst til å se Fabinho, Henderson, Keita, det må jeg innrømme. Ja. Jeg er enig i den. Ja. Det er den treeren jeg ville satt opp. Ikke hvor mange kamper de tre har spilt sammen, det jager jo ikke mange, tror jeg, men den virker i hvert fall veldig spennende på papiret. Så det er vel litt det vi fikk se mer av, egentlig, i hvert fall utover forrige sesong, da, de løpene bakfra, egentlig fra alle, ikke bare Keita-type, men alle løpene bakfra, det tror jeg også er viktig denne sesongen. Det så vi jo mye mer av i andre omgang mot City enn i første.
Og så de tre fremme nå da, hvem blir det? Vi tenker vel at Mané kommer denne kampen litt for tidlig for, eller? Ja. Ja, det tror jeg. Det er jeg ganske sikker på. Jeg blir overrasket hvis det ikke blir de tre som starter mot City, at Origi er ute på venstre siden, og Firmino og Salah. Mm. Jeg tror det er vanskelig å se noe annet, synes jeg. Kan det bli litt interessant hvis du har Keita ute på venstre siden, da, for da har du kanskje muligheten til å få en bakfra der som... kan hjelpe til litt på den siden der, men jeg har forstått ikke noe mer kommentar til det, men jeg tror det blir en overraskelse hvis ikke de tre starter mot Norwich. Ja. Når denne podcasten spilles inn, så er det fortsatt noen timer igjen av overgangsvinduet i England, og det kan jo virke som det kan skje litt den siste dagen her, men med forbehold om at det ikke kommer noen store endringer på slutten her, så tenkte jeg vi skulle gå gjennom fjorårets topp 6-lag, og så se litt på hva som er solgt, kjøpt og solgt der, og få deres vurdering av det. Vi får begynne med det laget som det skrives aller mest om her hjemme, Manchester United. De havna på 6. plass i fjor. Solskjær har først og fremst styrket forsvaret denne sesongen, og har lagt 130 millioner pund på bordet for Aaron van Bissaka og Harry Maguire. Hva tenker dere, er det nok til at Manchester United kommer opp i topp 4 igjen? Nei, jeg tror ikke det, men nå er vel United en av de klubbene som det klør i lommene ennå, ja. Og kan få en hektisk torsdag her. Mm. Så det er mulig at fasiten blir noe annerledes. Du vil jo forvente at de kanskje handler inn en angriper. Det er vel mulig kanskje at Lukaku går ut da, da kan det kanskje komme til med to offensivspillere, men altså jeg synes jo det, altså det er klart United er jo en posisjon nå hvor folk kan si at de betaler overpris, men de må betale overpris for alle vet at de har mye penger og at de vet at de er desperate etter å kjøpe spillere her. Mm-hmm. Så sånn er det bare. Jeg ville jo sagt det at hvis du hadde spurt meg hvem som er det beste kjøpet til Manchester United, så ville jeg sagt Harry Maguire. Mm. Fordi ja, at jeg tror han kommer til å styrke den første elveren. Ja, klart. Så, men jeg er jo ikke skremt av det de har fått inn ennå. Og det skal ganske heavy greier til før jeg blir skremt ut fra det på torsdag også, men... du ser vel for at det kanskje kommer inn et stort eller kjøp eller to til, altså. Det er jo sånn, vi var inne på forrige podcasten her, altså, det er jo litt kaos egentlig i alle de der klubbene etter City og Liverpool, føler jeg egentlig, altså de United, Arsenal, Chelsea, Tottenham, mer eller mindre, og... Det er ikke lett å tippe de, hvordan det der tar i vei, for å si det sånn. Men jeg synes vel egentlig ingen har gjort noe som du blir skremmet ved en vann av igjen. Nei, altså det ligger jo sånn som United, som vi snakker om her nå, så altså, de er jo nødt til å gjøre noe. Og det er jo det de forsøker å gjøre. Og de har fått inn noe, men som Torben sier, det er mye som gjenstår før at du kan si at dette er topp 4-lag, eller at disse United kan kjempe om ligagull igjen. Det er jo milevis unna, sånn som det ser ut nå i hvert fall. Så de får det tøft. De skal også sette et lag. De har ikke fått spilt sammen enn av de som skal spille første elveren antagelig. Så at det blir en busy sommer for de og en busy torsdag, det er vel omtrent som forventet. Så får vi se hvor langt det rekker, men... Det er jo en situasjon nå altså, som jeg forventer at Liverpool ikke kommer i. Men altså, transfervinduet stopper i England i morgen. Mm. Men det stopper ikke resten av Europa. Nei. Ja, det er korrekt. Hva skjer hvis Real Madrid kommer med et bud på 200 millioner på Pogba 20. august, for eksempel? Ja. Altså, jeg bare sitter med en sånn følelse at her kan det bli en del luft i luka liksom, altså, etter hvert, men jeg vet ikke. Jeg tror det er jo noe av, vi kan sitte og uffe vårs, eller jeg da, over at det ikke har kommet noe kjøp og sånt da. Men samtidig så er det jo veldig komfortabelt da. Vi vet hva vi har, altså det er jo veldig lite snakk om at folk skal gå ut, ikke sant? Mens her er det liksom
rykter og spekulasjoner i alle bauer og kanter. Vi har en ung, relativt ung stall, bra snittall, da, sånn 5, 6, 27 år på liksom stammen. Det er Milner, Lallana over 30, er det noen andre av de som kanskje får spille litt, jeg tror ikke det. Langtidskontrakter på de som teller, og laget er satt. Altså det er jo, her ligger det mye styrke i Liverpool, det er ikke noe tvil om. Det blir spennende å se Ole Gunnar Solskjær prøve å være Harry Redknapp på Deadline Day. Det gleder jeg i hvert fall meg til, for å si det da. Ja, ja. Men, spørsmålet om han kommer kjøre han så det ruller ned ruta, men... Ja, det blir verre. Ja, ja, det kan jo være at Jim Solbakken kan dra opp noen spillere av hatten her på slutten, så får vi se. Ja, ja, ja. Unai Emery har også hatt en travel sommer i Arsenal. Den mest spektakulære overgangen der er jo kjøp av Nicolas Pepe, som tydeligvis alle i hele verden var koblet til en stund. 72 millioner pund skulle Lille ha for han. Og stadig så blir det jo nevnt i spekulasjoner rundt Coutinho og de også, sånn som en del andre klubber har blitt. Men Arsenal ser jo ut igjen til å styrke angrepet kraftig. Hovedproblemet deres siste sesong var vel forsvaret. Har de gjort nok til å rykke litt fremover i rekka her, de, eller? Altså, jeg vil jo tro at Arsenal-supporterne må jo være de mest frustrerte supporterne etter vinduet her. Ja. Vil jeg anta. Altså, de har kjøpt inn Saliba fra Saint-Étienne for 27 millioner. Mm. Han 19 år og lånt ut igjen. Ja. Og de har kvittet seg med Koscielny, mm. som riktig nok var mye skadet i fjor, men som jeg vurderte som en av de beste forsvarene de hadde. Så nei, jeg kan ikke se at de har fått ordnet opp i de forsvarsproblemene sine. Nei. Så jeg ville jo vært skuffet hvis jeg hadde vært Arsenal-supporter i vinduet, men klart, PP er sikkert en veldig spennende spiller. Jeg må innrømme at jeg har ikke sett veldig mye til han. Jeg har sett sånne egenkamper, og da var han ikke noe sånn spesielt, men at han er en underholdende og spennende spiller, det er vel ikke noe tvil om, så det er klart de har mye å spå på med fremover, men... Nei, det er jo også spennende å se hva som skjer nå på siste dagen, altså, men jeg tror Arsenal er et av de klubbene som kommer negativt ut av dette vinner, selv om de har brukt ganske mye penger. Ja, og Aaron Ramsey har jo også forsvunnet til Juventus, har jo vært å nevne der. Welbeck var vel ikke mye sentral, men han var jo tross alt en mann i troppen, han er frigitt og sånn, så nei, jeg vet ikke. Jeg sitter med følelsen at man har ikke fått det man ønsket. Forløpig i hvert fall. Altså, Arsenal sliter jo med masse ting. Altså, det er uro i klubben når det gjelder eierskap. Det er uro, eller du føler at finansene ikke er på plass i forhold til at de har vært ute av Champions League i et par sesonger nå, og kommer de ikke med neste år heller, så er de... du blir fort akterutkjørt etter å være topp 4-lag i så mange år som Arsenal har vært, altså. Så det går fort nedover når det går nedover, det er helt sikkert. Og de har vel egentlig allerede brukt mer penger enn... alle spådde med innkjøp av PP nå, og så har de noe igjen. Det virker jo veldig usikkert også. Etter et par stille overgangsvinduer så har jo Pochettino fått lov å bruke penger igjen. Tottenham har brukt 63 millioner pund blant annet på den sentrale midtbanespilleren, og nå må jeg prøve å stokke tunga her. Ndombele, eller hvordan han uttaler det. Hvordan vurderer dere London-klubbens sjanser nå? Tottenham er det laget jeg frykter i forhold til potensielt om noen skal, hva skal jeg si, gå forbi oss eller noe sånt. Samtidig så er litt status quo. Eriksen har jo vært en spørsmål til meg om han går eller ikke går. Det får vi jo svar på i løpet av noen timer, men utgangspunktet, sånn som stallen ligger akkurat nå, så er likevel de datt litt av på helt på tampen i fjor. De tappte finalen mot oss, heldigvis. Men
litt utsatt for altså litt sårbar I forhold til for eksempel når Harry Kane blir skadet og sånt ikke så mange de kan egentlig sette rett inn og gjøre den jobben han gjør for dem, men veldig god manager de veldig satt lag, det et bra team gjør ofte mye lurt på overgangsmarkedet, så I forhold til det Arsenal, Chelsea, United opplever, både på når det gjelder eierskap bråk I klubben og all den støyen egentlig alle de tre klubbene har opplevd det siste året, så Tottenham den stabile faktoren her og det stabil, de har stabilitet og struktur på det de gjør, ny bane, nye inntekter. Jeg har vært med I Champions League noen år, så de har bra brukbar økonomi. Så det er det laget som på en måte potensielt kan utfordre Liverpool. Det er sånn jeg tenker på det I hvert fall. Jeg synes, jeg vet ikke, altså, jeg på en måte enig I det Tore sier, men samtidig Så synes jeg på en merkelig måte så Tottenham liksom litt sånn I ferd med å surre til for seg selv også. Jeg vet ikke, altså, de hadde egentlig alt going, de hadde et ungt lag med ung manager som hadde vært sammen, altså unge lovende engelske spillere lignet jo kanskje mest på Liverpool, jeg sier, hvordan de var I ferd med å bygge opp et lag. Og så nå begynner det å bli snakk om at manageren begynner å bli sur for at han vet ikke hvem spillere som kommer inn. Mm. Christian Eriksen, det første han gjør etter han har spilt finale omtrent, at nå kunne det kanskje vært tid med noe annet. Liksom. Fansen synes jeg begynner å bli litt rystet, så jeg var hos tannlegen min her om dagen, og så det lyste øya på han. Er du klar over at Mané spilte ballen opp I handa med vilje? Skreiken ut, ikke sant? Når jeg kommer inn, og så... Så jeg synes bare at det liksom, hva skjer liksom? Altså det er et eller annet der som ikke harmonerer liksom. Altså det virker nesten litt sånn rystet, men altså der også jo, der kommer det til å skje noe I morgen. For det de har gjort forløpig jo ikke så veldig, altså de har jo han der midtbanesentrale da. Det godt mulig, han mye bedre enn jeg tror, men... Men de lukte jo på altså han Coutinho spilte vel under Pochettino I Espanyol, så vidt jeg husker så dem jo antagelig med I den matchen der og det vel et par andre Dybala fra Juventus og litt forskjellig så dem også nok litt med på det greiene der altså, men jeg vet ikke jeg sitter med en følelse at det, alt ikke så sånn det skal være I Tottenham eller? Du helt rett I det og Trippier dro også, han spilte jo ja, masse kampe for det I fjor var vel nærmest litt, fast litt rart kjøp, rart salg mener jeg synes egentlig det altså Det, du er helt rett I det du sier der, Torbjørn, da har jeg kommet frem en del litt sånn behind-the-scenes-stoff etter hvert, og spesielt I forhold til Christian Eriksen. Men allikevel, I forhold til de andre klubbene, så de, føler jeg Tottenham på et litt annet nivå, men det skal bli veldig spennende å se nå, når... sluttstreken settes, I hvert fall sånn for det engelske markedet, hva som skjer der, og ikke minst I forhold til styrkeforhold I forhold til oss da, naturligvis. Så, men Tottenham har vært litt den der, ja, jeg synes det et vanskelig lag å spille mot, og jeg liker egentlig litt måten de har bygget seg opp på I hvert fall, og jeg synes det mye respekt der I hvert fall. Chelsea's største signering I sommer vel Frank Lampard som ny manager, en manager som får lov å ta over når klubben har overgangsnekt, og der Eden Hazard har forsvunnet. De kjøpte jo riktig nok Pulisic før det skjedde og har signert Mateo Kovacic på permanent overgang. Hva tenker dere om de utfordringene Lampard står overfor her? Har han en god nok tropp til igjen å havne I topp 4 eller topp 6, eller hva man skal si? Jeg tror absolutt de god nok tropp til å havne topp 6. Det tror jeg.
Igjen så det liksom veldig uoversiktlig. Altså det var jo fullt kaos, føler jeg, forrige sesong. Men allikevel så fikk jo Ansari bra resultater. Altså de vant Europa League. De kom jo topp 4 i Premier League også. Tredjeplass, ja. Ja. Så resultatene var jo brukbare, men altså det var jo tilsynelatende lite harmoni når det gjaldt manager og spiller her. Altså, du hadde en episode i Liga Cup-finalen for eksempel, hvor keeperen ikke ville ikke lot seg bytte ut, rett og slett, og sånne ting. Altså, det var masse rart som skjedde. Så jeg er veldig usikker på hva det er, for det er klart, altså, Eden Hazard merker de blir borte. Og det vil jo være litt overraskende hvis Pulisic greier å helt erstatte han. Men Chelsea er en sånn der, hva skal jeg si, igjen litt rar klubb. Altså de har jo, det er ingen som har flere spillere på utlån, for eksempel. De har en veldig sterk junioravdeling og sånt, så jeg sitter med følelsen at Lampard kanskje er en mann som greier å få samlet det litt og utnytte de ressursene de har, for jeg tror fortsatt de har ganske brukbare ressurser spillemessig, hvis de på en måte greier å få litt orden på dette her, og satt i, jeg vet ikke, fått disiplin og satt i system, altså, så jeg synes det er veldig vanskelig å plassere Chelsea, for å være ærlig. Ja, jeg ser absolutt det. Det som jeg bare tenker på når det gjelder Lampard og manager, altså Sarri var jo, synes jeg likte han, altså, var jo ligans kuleste manager bak Klopp, selvfølgelig. Men jeg likte han, og av og til, så, eller de siste årene i Chelsea, så føler jeg at en av grunnene, og det er vel egentlig ikke bare en følelse, men veldig dokumentert, at en av grunnene til at de bytter en del på manageren sine, det er at de har problem med å jobbe sammen som team med det sportslige og styr og stell, og at pengene er da ikke sånn som det var for noen år siden heller, med en formann, en russer som ikke har hatt arbeidstillatelse eller adgang til United Kingdom det siste året, vel. Så det er jo en klubb som er litt sånn, mange er usikre på hva veien er videre. Det har vært en lang diskusjon i forhold til stadion, ny stadion. Det er enda ikke skjedd noe der, så vidt jeg har fått med meg. Så det er en del ting der også som ikke ligger på plass, og på en måte gir de den solide grunnmuren og den kontrollen som de skal ha på alt. Og det jeg sitter og lurer på nå med Lampard, det er det at det har vært veldig lett for hierarkiet i Chelsea og på en måte dytte ut Sarri og andre, men når han, Lampard, kom inn mellom pondusen han har, den populariteten han har, kan du gjøre det samme da? Og hvordan kommer det til å ende? Kommer det kan bli en god historie ut av dette, det kan gå veldig bra, men det kan også få et annet utfall. Så det er, når vi snakket om spørsmålstegn i denne podcasten, og det er et av de spørsmålstegnene der er med den nye manageren i Chelsea. Han har pondus nok til å på en måte, hva skal jeg si, trumfe gjennom viljen sin hvis han må det, men hvor ofte, hvor lenge kan du gjøre det uten at det skaper friksjon og problemer høyere opp i systemet? Det får vi jo se da. Jeg tror en av de store utfordringene der er at han må ha en som skal score mål da. Ja, helt klart. Der har han antagelig et stort problem også. Og ikke minst det som kom i går her med altså David Luiz i forhold til at han muligens er på vei til Arsenal. Altså, det tyder jo ikke på at alt er rosenrødt i klubben. Den kommer i hvert fall veldig overraskende på meg, altså. Alt er definitivt ikke rosenrødt. Men jeg tror kanskje Frank Lampard er en type som har en mulighet til å kunne greie å rødde en del opp i det, men vi får se. Det er et usikkert kort. Ja, og hvis Luis er valget Arsenal skal ha som skal rette opp i mitt forsvaret der, så tar jeg gjerne imot det, for å si det sånn. Ja, ja.
Så har vi jo kommet til Manchester City da. Der har det jo skjedd relativt lite der også, men Rodri på plass til 62,7 millioner pund. En spiller som ser ut til å løse utfordringene City kan ha med alderen til Fernandinho etter hvert. Samtidig så har de jo mistet Kompany, som har blitt spillende trener i Anderlecht. Hvordan vurderer City nå foran denne sesongen her? Er de styrket eller er de svekket ut av denne sommeren? Jeg føler jo det nok så status quo da. Det klart om at han brukt mye penger på han Rodri, men jeg føler kanskje at det først og fremst en erstatter for Fernandinho da. Han vel 34, han ikke det? Ja, det så. Hvorvidt startelveren på en måte blir noe styrke av det, de har kanskje da enda bedre dekning der, ja. Det er jo noe av det som du føler at preger City, at de har jo så mye å velge mellom. Altså jeg tror jo sånn startelveren til Liverpool føler jeg er absolutt like bra, men du så jo i Community Shield her, altså de brukte jo hverken Jesus eller Aguero på topp. Det var bare en haug med offensiv midtbanespillere i vinge her egentlig. Ja. Hvor de da spiller dette her kjappe passningsspillet sitt. Så. Og der har de jo veldig mange å ta. City er jo veldig sterke selvfølgelig, men at de er noe sterkere nå, det føler jeg vel kanskje ikke. Men man så vel forrige sesongen, den eneste perioden de hadde en liten down, var vel den perioden hvor Fernandinho var ute. Så de har jo adressert akkurat det problemet som var kanskje sesongen den eneste lille svakheten de hadde. Ja, du kan si kanskje at troppen er ytterligere styrka da. Sårbarheten er enda mindre. Så. Det er klart at jeg tror han Rodri er en veldig bra signering. Han er helt suveren stett i spansk fotball i forhold til gjenvinning og takling og avlevering. Han ligger helt oppi der, bare kanskje en eller to foran han på noen av de statistikkene som man kan finne i dag på de forskjellige spillerne. Men, så jeg tror det er veldig lurt kjøp. Det er ikke noen tvil, men det er en ny liga, det er en ny omgivelse. Hvordan vil han falle på plass? Synes jeg er en bra kamp på søndag, men styrken i stallen er jo der utvilsomt, og det er jo en grunn til at det bare er City som har den bredden, og det er jo skapet de har, måten de har forvaltet pengene på, for å si det pent, måten de har fått inn pengesystemet på, og det er jo et faktum uansett, og det sier jeg ikke for å rakke ned på hverken manager eller spillere, men altså de har jo de er jo noe etterforskning av fire forskjellige forbund, og det er en grunn til det, og det er en grunn til at det er bare de som har den stallen som de har. Så, men det er det vi må kjempe mot, det er de vi må slå for å vinne ligaen, og da må vi bare tenke på at vi må være lurere, smartere med de midlene vi har, de spillerne vi har, og vi har helt klart en manager som kan styre dette inn, så jeg tror det blir veldig, veldig tight igjen. Og med det så leder du jo naturlig over til et lite tabelltips fra dere to. Nå, vi har jo snakket godt og lenge her, men så vi får ta det kjapt og så videre. Sjetteplassen, Torbjørn, hvem tror du ender der denne sesongen? Ja, hvis ikke Arsenal kjøper midstopper i morgen, så blir det dem, tror jeg, som blir nummer 6. Ja. Jeg hadde Chelsea i tankene der, det må jeg innrømme. Femteplassen, Torbjørn? Jeg har United, ja. Men igjen, der kan torsdags, eller avslutningen på transfermarkedet spille inn, men føler fortsatt at det er såpass mye usikkerhet og ustabilitet der, at jeg tror Solskjaer skal slite med å få dem jo inn i Champions League igjen. Jeg har Arsenal på femte. Ja. Jeg tror Arsenal og Chelsea, der er litt for mye uro, litt for mye spillerlogistikk som ikke er på plass, og som kanskje har en anelse at United er håret kvassere enn de, men jeg tror det blir veldig jevnt der, altså. Fjerdeplassen, Torbjørn? Nei, altså, jeg har Chelsea, da. Og det er kanskje
kanskje litt optimistisk på deres vei, jeg vet ikke, men jeg har litt tro på Frank Lampard. Jeg tror han kan være en sånn litt stabiliserende faktor som de trenger nå. Og jeg tror egentlig de har en bedre stall enn du kanskje kunne få inntrykk av når du får samlet opp alle de folk de hadde på utland. Så jeg endte opp med dem på fjerde i hvert fall. Egentlig litt misunnelig på tipset ditt nå, men jeg håper du egentlig rett. Men jeg har Manchester United på fjerde, og klart at får de på plass en midtbanespiller før det stenger nå, så tror jeg i hvert fall de har et bra utgangspunkt, men har en følelse at de løfter seg litt den sesongen av en eller annen grunn. Det hender jo du hater deg selv litt, men det er det som er magefølelsen litt min da. Så jeg satt de på fjerdeplass. Er det noen overraskelser fra noen av dere på tredjeplassen her, eller er det Tottenham hos begge? Ja. Ja, det er det vel. Ja, så er det da... Men så blir det spennende. Det blir spennende. Ja. Spenningen stiger. Torbjørn har jo avslørt at det ikke var nedrykk på Liverpool denne sesongen her, men jeg vet ikke hvordan vi skal gjøre det her. Torbjørn, hvem tror du vinner? Liverpool Football Club. Det er meningen, gitt. Ja, jeg går for det samme. Ja. Altså, det er jo... Jeg føler meg jo ganske trygg på at det blir enten Liverpool eller City. Føler de har mer inn, og jeg synes jo Community Shield på en måte var en forsmak på at der har du to veldig sterke lag. Fotball, altså nå sitter jeg jo med sånn følelse at jeg har vært en liksom negative her. For å prøve å være litt, prøve å snu litt på det da, så opplevde jeg jo... noen store tider på 80-tallet, slutten av 70-tallet og så videre, og da var det jo gjerne sånn at du skulle kjøpe når du var på toppen, men Liverpool kjøpte jo som regel en, kanskje to store spillere der. Men det var jo faktisk sånn at flere av dem spilte jo nesten aldri. Nei. De spilte med det samme laget. Så vi får spille med det samme laget igjen, og jeg tror jo det at vi har greid å vinne Champions League, det tror jeg bare er positivt i forhold til sult, og at vi er enda mer lystende på det. Og så har jeg et sånn, det er kanskje litt naivt, men Manchester City har aldri vært i noen Champions League-finale. Altså, jeg regner jo med at det er rimelig høyt prioritert der, og at de til neste sesong kan bruke litt mer krefter på det enn de kanskje gjorde denne sesongen, og at Liverpool på en måte... prioriterer Premier League, så at jeg har en drøm om at det kanskje, jeg har ikke en drøm om at City vinner Champions League, men jeg kan se for meg et scenario om at rollene blir byttet. Hva tror du er taler til Liverpools fordel her, Tore? Nei, det er litt det vi har vært inne for. Det er styrken i det laget vi har, og manageren vår som fortsatt er den største stjerna i Anfield, og laget er modnet enda mer, det er enda mer å gå på, som Jørgen var inne på. Det blir veldig jevnt, det blir knalltøft, men det sitter med en følelse at det er Liverpool sin tur nå, at vi kan edge litt over City, og City er jo vært helt suveren. Det er vel ikke helt sant å si at de var suverene i fjor når vi var såpass nære som vi var, men dere skjønner hva jeg mener, men de to sesongene før de vant ligaen to ganger på rad, og så var de vel tredje og fjerde plass i ligaen. Så de har pika nå i forhold til at alt er klaffet, de har spilt fantastisk fotball og fantastisk poengsum to år på rad, og klarer de det et år til? Har de motivasjon? Er spillerne sultne? Er våre spillere enda mer sultne? Jeg tror det. Og derfor har jeg tippet Liverpool knepent foran City som ligavinner våren i 2020. Får vi ta noen kjappe spådommer til her. Hvem blir Liverpools toppskårer denne sesongen? Mohamed Salah. Han slår tilbake og får en enda bedre sesong enn han hadde i fjor. Så jeg tipper Salah. Ja, jeg tipper Salah, ja. Jeg hadde jo Mané forrige sesong, og det var jo ikke noe dårlig tips. Holdt til 1. juni. Ja, det gjorde det. Men jeg hadde jo en eller annen slags rar teori om at han kom til å ta straffene. Ja. Og etter jeg sa det, så har han vel bommet på 4 på rad, tror jeg, eller noe, altså i klubb og landslag, så han får jo ikke tatt noen flere han nå. Nei.
Så da tror jeg det blir Mo altså, til neste år også. Assistentkongen da, der var det en hard konkurranse mellom Trent og Robertson I fjor, som Trent stakk av gård med til slutt. Hvem tror dere får flest I år? Jeg tror det blir en bekk igjen, altså. Jeg tror Andrew Robbo kanskje I år. Jeg følger den. Det hadde vært artig det, og men det klart at det jo ekstremt viktig at de to følger opp og klarer å fortsette den trenden der, for de mer åpne og de utrolig viktige. Det jo en del av angrepet når vi angriper, ikke sant? Og de ballene de slår inn foran kassa, de uvurderlige. I fjor var det en stor mangel på scoring fra midtbanen. Hvem skår mest av midtbanespillerne denne sesongen? Keita. Ja, jeg veldig lyst til å si det også, egentlig. Det blir jo spennende å se hva på en måte Klopp etter hvert setter opp, da. Hvem man setter som midtbanespillere og litt forskjellig, men av de som du I hvert fall regner som litt mer tradisjonelle midtbanespillere, så tror jeg Keita har mest inne på det feltet der. Og så til slutt, vinner Liverpool Champions League igjen denne sesongen? Det høres jo veldig rart ut å si nei, da, men... Når jeg tipper min I ligaen, så jeg jo ikke grisk heller. Vi tar det jo gjerne, men det klart å komme til Champions League-finalen 3 år på rad, det jeg tror det litt vanskelig å skjønne hvor stort det eventuelt vil være I hvert fall. Ja, det litt, det jo litt, på en måte litt tilfeldighetene spillet også. Jeg tar til takke med ligaen. Når vi inne på spådommer, har noen av dere satt opp fantasy-lag ennå, eller? Jeg har det, men jeg er veldig usikker. For at jeg har jo satt opp Mati på Keita her, så jeg litt usikker på om jeg får spille, men jeg har noe det da. Og så har jeg Alisson. Jeg har jo 3 fra Liverpool. Det pleier å være. Og så har jeg, hvis du skal ha hele laget her kjapt. Ja, gjerne det. Så får vi noen tips her. Mm. Ja da. Jeg har... Maguire og Alderweireld sammen med Matip og så har jeg Sterling, Capo, Lamela og Rice fra West Ham på midten Watford mener jeg så hadde et veldig overkommelig program I starten, så jeg har Capo inne I startelveren og 2 på benken fra Watford og så har jeg kjørt litt heavy på topp da med Kane og Aguero Nei, jeg har ikke begynt å arve, så nå har du ødelagt nattesøvnet min, og blir jeg bare liggende og grubler på dette, så... Ja, det begynner å haste dette her nå, men hvis du ikke har fått satt opp, så du kan kanskje... Fredagskamp nå, Ute Hansen. Ja, det det. Ja, jeg vet det. Det pinner å bombe på første fristen der. men Tore, kan ikke du heller fortelle, siden du ikke har satt opp lag, så håper jeg du har satt deg inn I at vi har vår egen fantasy-liga I supporterklubben, som vi pleier å ha hvert år. kanskje du... Har du oversikt over premier og sånt der, og hvordan man melder seg inn og litt sånne ting, så kan du kanskje fortelle om det? Jeg håper nå Arel har fått lagt ut noe på Lupolenno, eller så skal jeg ta den litt. Men det skal... Det skal finnes en sak der, ja, med detaljer, det stemmer. Ja, han ligger der. Der står det jo egentlig, det jo de vanlige tingene når det gjelder å melde seg inn, det finnes sikkert alle ut, men premien jo, må jo si å være bra, da med... Tur til Anfield og fly og hotell og kampbillett. Og andre premie jeg drakk signert av en spiller, og så jeg hjemme I valgfri drakt neste sesong da, som tredje premie. Så kjør på. Du må selvfølgelig være medlem av supporterklubben for å kvalifisere til å vinne en av de premiene. Da. Mm. Og du må være medlem av supporterklubben før kampen begynner på fredag for å være med I... Ja, vi har blitt strenge der, for det dette inn mange, men vi må ha klare grenser der, altså. Vi må få ut fingeren og komme melde deg inn på ligaen vår, hvis du skal være med og kjempe om de premiene. Nå vet dere jo laget til Torbjørn og hva dere må slå der, så får vi se hvordan vi andre gjør det. Det pleier jo ofte å ikke gå så bra. Vi må være så ærlig. Nei, det må man si. Det klart, jeg har jo Sterling og Aguero, så på en måte kan det gå skikkelig dritt for meg.
med det så takker vi for oss denne gangen. Vi fikk prate oss gode og varme om seriestarten her nå. Vi har nå 10 nye måneder med grenseløs spenning foran oss. Takk for at dere var med, Tor og Torbjørn. Dere blir garantert med flere ganger, men inntil da så sier vi ha det bra så lenge. Ha det bra. Ha det godt. Og ikke minst up the Reds.